Hello everybody, and hello Mike out Brazil, hello Mike out Norway, hello America, hello people in the world. My name is Wagner Figueiredo, I am from Wagnerstudio Concepten, I am a Zumba teacher and Salsa teacher, I am a choreographer and I do even a meditation and the spirit and the body. This philosophy of Wagnerstein, you know. Forse ho visto sì, le bahali o danza medie tu hali da mi doge. O so se in persona son tre gange o har pigino har controllo po dingo leg me tre cimere. De a mia me vordan do motivera elevdin, né? O vordan elevdin motivera estrutur. Então de ar sobra o se progression. Og så danser vi andre som danser fra for, vilibra, nå er vi høyde på armene, nå er vi handstyle, fotarbeid, fotoåken, alt det, det var fantastisk. Så gleder jeg meg til å danse i morgen, og så jeg bare si at på den gruppen, heter Wagnerstall Showsa Group, Wagnerstall Show Group, det var imponerende for meg å se på de jenter i går at de e lá sou fute foi em quartil gratuleira vemos um cidade de retro tem que ser melhor é mais que sabe então é de grande mais de fio de macho de neste mona café co internacional pare derson buri postcrum derson buri chen mulheres arna ok não e a escala fatisca é baixo pelo café me mantendo não escala trefe não sou se expulso calé trefe ande folke. Og så skal jeg jobbe litt med noe annet. Da folket, en natt er helgen, du har lyst til å plutselig danse. Har lyst til å danse, og plutselig kommer ikke musikk. Og så må telefonen låse. Så vent litt, jeg må finne noe. Ok. Something brand new. I'm in love with your body. Oh, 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 oh.
Ooh.